I dag skal jeg snakke litt om primer, fordi primer er veldig viktig. Primer er en krem du tar på før du sminker deg. Det er en krem du tar på etter at du har tatt på fuktighetskrem. Først så renser du huden, sant, om morgenen. Og så tar du på fuktighetskrem. Og så tar du på, når den er trekt inn i huden, så tar du på primeren. Primeren skal beskytte huden mot sminka. Og mot sol, for eksempel. Mot forurensning. Primeren legger seg som et beskyttende lag på huden. Den kan også behandle. Og det er veldig viktig med primer. Jeg kan se det mange ganger når jeg behandler kundene mine, jeg renser huden deres, så kan jeg se at det ofte ligger en sminke inni porene, spesielt rundt nesa. For der er det litt større porer enn på resten av huden i ansiktet. Og hvis de ikke har brukt primer, så ser jeg at sminka kan ligge igjen inni de porene. Så primer er utrolig viktig. Og det finnes masse primer i masse forskjellige prisklasser. Jeg har blitt veldig glad i primeren til Color Science. Den her som heter Even Up, den har solfaktor 50 i seg, så da trenger ikke jeg solfaktorkrem i tillegg. Hele året kan jeg bruke den her. Trenger ikke å ha noe utenpå den heller. Den kan også fungere som en veldig lett, sånn, lett make-up-krem med litt farge i, for det er litt farge i den. Den jobber også mot pigmentflekker. Den er laget for voksen hud. Alle kan bruke den, men den er spesielt laget for voksen hud, som begynner å få pigmentflekker. Så den har faktisk aktive ingredienser i seg som jobber mot pigmentflekkene. Primeren skal ikke være så mye. Tar en liten dash på handen og sånn. Det skal ikke være et tjukt lag. Det skal et tynt lag til, så det er bare å ta på så lite som mulig. Altså, less is more. Det handler bare om å få dekt huden. Få dekt sånn at man ikke har noen åpning. Alt jeg skal si, at man får dekket over. Den primeren, ingen primer som det ikke står på, at de skal brukes til øynene. Skal brukes på øynene, så du ser at jeg unngår området rundt øynene. Jeg har en egen primer til det området, som er spesielt laget for den tynne huden rundt øynene. Jeg liker å bruke fingrene, andre bruker svamp. Du kan bruke ost, men jeg synes at jeg får smeltet den bedre inn i huden ved å bruke fingrene mine, som selvfølgelig er vasket på forhånd. Og den primeren skal sitte på huden en stund før man sminker seg. Så jeg bruker å ha på primeren, og så går jeg liksom og drikker kaffe og tar frokost og litt sånne ting. Sånn at primeren får satt seg litt. Kvarter, 10 minutter kvarter, det holder som regel. Primeren jeg bruker til... Prøv ikke å få den inn i håret også, da. Primeren jeg bruker til øynene fra samme merke. Den har solfaktor 35. Den heter Total Eye, og den er både primer og solfaktor, og litt concealer, og den jobber for å få ned begge og pose under øynene, så den har flere bruksområder. Da. Det er litt sånn 3 i 1, og den har en sånn påføringstutt, så jeg bare tar ut bittelitt. Og så setter jeg det der. Jeg liker å bruke kost. Jeg har en sånn concealer-kost som jeg bruker. Og her er det også veldig sånn less is more. Den fargen jeg bruker her nå er medium. Den er lett ferskenfarget. Da dekker den ganske godt det som er blått. Og det må jeg si det om de primerene til... Color Science. De er ekstremt soft å få på. Det er mer som silke. Den primeren til ansiktet. Nå har jeg jo vent meg til den, for jeg har brukt den en stund. Den er som silke å ha på. Nå ser dere kanskje at jeg ikke har tatt på primer på absolutt hele øyelokket. Enda. Fordi jeg skal bruke en annen farge på resten. Jeg bruker en som er litt lysere på resten. Jeg er mer lilla inni kroken her. Mørre, blå og lilla. Så der bruker jeg den som heter medium. Da. Og så bruker jeg en lysere, en som heter fair, på resten av øyelokket. På den tiden her på året, hvor det ikke er brunner enn jeg er nå. På sommeren så kan man jo bruke mørkere ting. Så setter jeg bittelitt oppå her. Nå ble det antageligvis litt mye. Det er ikke noe vits på for mye, for da bare kaker det seg over øyelokkene. Så less is more her også. Som alle andre plasser. Så jeg tar litt ned her, for her tok jeg ikke den andre heller. Og det å lysne det området her, gjør at
man ser våknere ut og får løftet blikket litt. Så det er forskjell allerede. Og det her er bare primeren, og man trenger ikke å ha på noe mer da. Altså, hvis man ikke vil. Jeg skal ha på mer. Men ha på pudder og mascara, good to go. Det er enkelt. Det er litt... altså, primeren til huden da, den har blitt litt farge, og den fargen smelter da inn i huden etterhvert, sånn at den blir mer naturlig. Men den dekker litt grann også, sånn at det er litt foundation-aktig følelse da. Sånn, da er jeg primet, og er klar for å ta en kopp kaffe, og så skal jeg sminke meg litt etterpå.